en følelse jo også en måte å tenke folk igjen. Jeg bare liker den følelsen. Den melankoliske følelsen. Du liker melankolien din? Ja. Ja. Det gjør jeg. Mm. Har du fått noe arbeid igjen nå? Ja, han skal bli kunstner. Maler. Krever mye for å bli det. Og kunne leve av det, ikke minst. Hva det veien med deg? Men jeg vil tilbake til byen. Skjønner meg ikke på deg. Jeg har fått lånet dette huset helt I august. Så du kunne male og forsøke å finne roen. Edvard, I'm afraid we got some bad news. We need to close the exhibition. Why? They don't think these paintings are ready. Well, that's my choice, isn't it? Min sjel som to ville fugler der sliter hver til sin kant. De besides et stort geni. Nå skal de jo lære at håndtere deres kraft. Det sto I avisen at de aldri går ut mer. Jeg trøtt på mennesker. Men de jo her sammen med meg nå. Ikke frivillig.